Mitt navn Gudleik Rimstad og jeg fakultetsdirektør. I går så hadde vi her på scenen Morgenbladet-debatten. Ja. I går hadde vi her på scenen Morgenbladet-debatten med tema positivisme-strid eller hjernevask. I formiddag så temaet vårt kritisk samfunnsvitenskap. Vi har gått i oss selv og sett på hvordan samfunnskritikken har påvirket og formet forskning og fag. Nå skal vi skru til tommeskruen et hakk. Og vi har et nøye utvalgt og selvsagt helt nøytralt panel som skal underlegge fakultetet og samfunnsvitenskapen sitt skarpe blikk. Det er ingenting som slipper unna et svart hål. Tenk på den. Det er tid for høyt kvalifisert synsing, og det er tid for fasit. Vær så god, Thomas Seltzer og SV-kontoret. Så lenge skuta kan gå, så lenge hjertet kan slå, så lenge solen den glittrer på bølgene blå, så ta imot her og nå, for neste dag kan bli grå, og det finns mange som aldri et lysglimt kan få. Mine damer og herrer, ta vel imot Follos tredje største sønn etter han i Dimmeborger og Cato Zahl Pedersen, trygdesjefen selv, Thomas Fitzgerald Fittetryne Seltzner. Hjertelig velkomne. Det er jo stor stas å være her og feire mitt eget alma mater, min eget fakultet, SV-fakultetet. Jeg gikk jo her fram til 1995 på det som heter profesjonsstudie i psykologi, og så droppet jeg ut for å dra på turné, og så ble jeg narkoman. Så takk for det, SV-fakultetet. Jeg skylder jo på samfunnet, men aller mest på fakultetet, som lærte meg nok om dopamin og serotonin, men ikke nok, for å si det sånn. Ja, det er 50 år. Som alle 50-åringer så har man jo lyst til å feire seg selv med en fest. Vanligvis så pleier jo 50-åringene å ha råd til å gjøre det selv. Sånn er det ikke. Her er det jo staten som betaler. Etter mandag så er det ikke sikkert det er sånn lenger. Da blir SV-fakultetene lagt ned. Nei, det gjør ikke det. Men hva skal man si? I motsetning til oss mediefolk som sier oss fornøyde med en analyse så lenge den inneholder minst to popkulturelle referanser, så er jo samfunnsvitenskapen det er ikke noe sånn cirka-vitenskap. For all god forskning baserer seg på lover. Realistene følger matematikkens og fysikkens lover. Humanistene jobber i forhold til logikk og grammatikk. Og i samfunnsfagene så er det også en lov, nemlig, den gjelder veldig hardt, som skiller mellom god og dårlig forskning, nemlig janteloven. Var det gøy? Nei, vi skal holde på en times tid her. Egentlig så skulle vi jo kun snakke om dette fadermordet på Bordeaux, men så kom disse jævlene med Morgenbladet og arrangerte noe tilsvarende rett i forkjøpet i forbindelse med den konkurransen som har blitt utlyst. Så vi skal snakke litt om det, og så skal vi snakke litt om andre ting, blant annet om hvem det er som går på SV-fakultetet, og hvem det er de har utdannet. Vi har et panel. Første mann, eller første dame, er økonomiprofessor. Ta vel imot Karine Nyborg. Vær så god, Karine. Sett deg. Veldig glad her. Ta helse. Ikke klemme sånn awkward klemming. Jeg er jo en streites her i dag. Det er fordi at jeg skal ha et event for privat sektor etterpå. Så dette her er... Jeg skal på en måte valraffe da, på et advokatkontor som heter Thommesen. Neste mann er min gode venn. Han er Østfolds store distinksjonssosiolog. Ta vel imot Carl Fredrik Tangen, samfunnsgeograf. Velkommen, Carl. Setter du deg ved siden av henne.
Neste dame er veldig kjent. Hun har faktisk vært statssekretær. Hun er professor i statsvitenskap. Ta vel imot Janne Matlari. Denne plassen her. Se litt ut som Skavlan, litt inspirert av Skavlan, og det jo ikke tilfellig, for vi skal også dyrke den gode samtalen på sånn middelkulturelt nivå. Siste mann, han har også gått her på Blindern. Han kjent fra TV. Aller mest kjent, egentlig, uten at dere vet det, at altså, før Trond Berg Eriksen overtok den jobben, så var det han som skrev disse etikernspaltene i Morgenbladet. Ta vel imot Harald Eia. Velkommen hit, Harald. Tusen takk. Ja, da setter vi i gang med... Jeg får ikke lov å ha trygdekontoret i privat sektor eller utenfor NRK, etter at en jævlig i Dagens Næringsliv oppdaget at jeg drev med det, så fikk jeg ikke lov av NRK-ledelsen. Men jeg har tatt med en fra trygdekontoret som skal hjelpe oss å servere påstander. Ta vel imot trygdebeistet. Vet du hva jeg skal si av det? At jeg slutta å sitte her og bordje etter at folk med lav kulturell kapital begynte å sitte her og bordje. Er det det vi snakker om? Er det det som har skjedd, Harald? Dette faderdrapet på Bolje? At det har blitt for allment og liksom folkelig å referere til Bolje? Ja. Eller hadde det blitt en... Altså, det var en som skrev en kronikk om dette her, en fyr som heter Marco et eller annet, i en sånn hipster-tidsskrift i USA som heter N-1. Mm. Han sier at det er plagsomt på en måte, fordi at alle Bolje-leserne han kjenner har lagt til seg en sånn sosiologisk livsstil. Ja. Sånn at det har blitt på en måte Bourdieu i seg selv har blitt et sånn forbruksmønster da. Eller Bourdieu i seg selv har blitt distingverende adferd. Ja, var det ikke, mente han ikke at på en måte at det har kommet, la oss si at alle har en sånn Bourdieu i bakhuden når de nærmer seg kultur for eksempel, mm. At de klassifiserer det i stedet for liksom bare gå direkte og nyte estetiske produkter. Mm. Var det ikke noe sånn, jeg orket ikke lese hele artiklet. Men jeg tror det, nei men det er jo det er jo en litt sånn der trickle-down-effekt, ja, sånn at Bourdieu brukes her og der, synes jeg, på en litt sånn usunn måte, at man tror man har forstått noe bare ved å, liksom, å si at du er en sånn som, for eksempel, da, så Henrik Langland hadde en sånn analyse av en sånn arketypisk mennesketype, som er sånn 68-barn, mm. Som bor i Ullevål Hageby, som kjører Berlingo, Citroën Berlingo, som... Han snakket jo om deg, for du kjørte jo faktisk Berlingo på den tiden. Ja, han hadde nailet alt med meg, mm. Med ett unntak. Jeg er ikke 68-barn. Nei. Så jeg tenker at det er noe av svakheten med den type sånn populære bruk, da. At man tror man forstår ting, og så har man egentlig bare laget sånne lister, uten at man egentlig har forstått liksom, hva som gjør at noen velger det og liker det og har de og de verdiene. Men det var ikke derfor jeg rykket ut. Nei. Hvorfor rykket du ut? Det er fordi jeg synes at veldig mange av de jeg studerte sammen med som er bourdianere har et sånn semireligiøst forhold til bourdieu og er ikke villige til å prøve å falsifisere for eksempel begrepet om habitus. Da. Mm. Og når vi diskuterte det på Facebook så kom den vanlige... liksom hevet med sarkasmer og nedlatende karakteristikker av Jon Elst. Fra Rollnes? Nei, ikke Rollnes nødvendigvis, et par andre. Okay. Ikke prøve å fyre opp Rollnes. Eia. Og da tenkte jeg, jeg orker ikke høre på det mer, jeg utlover en pris. Ja. Både gjør prisen. Ja, eller Elster-prisen da, på en måte. Elster-prisen. Mm. Så nå har jeg blitt venn med Elster. Ja, og det var fristen for den... Jeg rakk ikke å levere inn mitt svar, for det var midt i fellesferien. Fristen var 12. august. Ja. Var det med vilje, var det for å plage folk i ferien? Ja, litt. Fordi mange som jobber på her, for eksempel, har veldig, veldig lang sommerferie. Ja. Det er en av de få privilegiene de har. Så da ødelegger det, så har vi liksom... Mm. Men har de kommet frem til en vinner? Det er jo du rykter om det. Jeg har ikke lov til å si. Nei. Men det er 100.000 for å, det du etterlyste var på en måte en sånn måte å operasjonalisere... Hvis noen kan vise at det går an å operasjonalisere par av
de der strategiene og sånn som Bourdieu snakket om. Ja, det var liksom, jeg overlot litt Jon Elstor å formulere det, så ble det litt annerledes enn jeg hadde tenkt, men det var bare så vidt jeg forstod det selv, men det var jeg også opptatt av, ubevisste strategier. Hvordan kan en strategi være ubevisst? Ja. At for eksempel det at du liker opera en ubevisst strategi for å holde en del andre folk utenfor visse klasseposisjoner. Og når de andre folk begynner å gå på opera, så beveger man seg ubevisst videre. Ja, for eksempel da, ikke sant? Og det andre at det faktisk, den effekten forklarer hvorfor det finnes. Altså det en funksjonalisme. Grunnen til at jeg liker opera at det har den effekt at det ekskluderer andre. Altså denne runddansen, kausale runddansen, det punkt to da. Men jeg synes det låter veldig fornuftig for min del, men det låter også samtidig veldig sånn utilgjengelig, og det litt sånn vagt og tåkete. Janne, er det symptomatisk for mye forskning på vi skal tilbake til deg etterpå, håper jeg. Men det symptomatisk for forskning på SV-fakultetet? Jeg synes jo at dette alt for intellektuelt for meg. Ja. Altså dette Bourdieu og alle disse post. Jeg hørte et fransk navn, ja. Ja, altså, så, okay. Jeg forstår jo at han heter Bourdieu. Jeg kan si det på fransk, og så kan jeg si adieu, Bourdieu. Høres veldig fransk ut. Men bortsett fra det så har jeg null peiling. Altså, jeg en enkel empiriker som ser på realpolitikk og på empiri og tenker at Elstad har absolutt helt rett i sin kritikk. Ja. Ja. Carl Fredrik, der er Elstad som sitter i det hjørnet. Barnebarn. Dette er oldebarnet til Elstad. Du er jo, vil ikke du si at du er, Carl Fredrik, du er jo bourdieuaner, kan jeg si det? Ja, jeg vil si at jeg har mye av skylda for at Trygve Beistad har sluttet å sitere Bourdieu. Jeg har jo vært rundt, altså jeg har undervist på BI, på Westerdals, på Markedshøyskolen. Jeg har holdt foredrag for Norges Markedsanalyseforening. Og da funker jo de teoriene veldig. Foreningen for psykisk helse i Vestfold. Altså jeg har vært rundt omkring hos alle de folka som vi ikke vil assosieres med, og så har jeg lært dem dårlig Bourdieu. Borderline case, ikke sant? Jeg har jobbet med psykiatri. Bourdieu, borderline. Den skal jeg notere meg. Så, men jeg synes jo samtidig det jeg har gjort, jeg synes jo at Harald Eias kritikk av Bourdieu går på at Bourdieu funker ikke, altså han beskriver ikke samfunnet så godt. Det liksom ikke så, det ikke så riktig og så sant det han sier. Og jeg har jo jobbet mye praktisk med Bourdieu. Altså, det går an å bruke Bourdieu og så få en reklamekampanje til å bli effektiv. Så sånne ting har jeg jobbet med å drive og undervise. Og da funker det, ikke sant? Og da funker det, ja. Det kan jo være en eller annen. Hvordan da, for eksempel? Nå er jeg bare nysgjerrig. Ja, altså, for eksempel hvis Norgesgruppen, som har da Jo Johansson kaffe, skal jobbe med Evergood kaffe og Ali kaffe og Sirkel kaffe, altså, som er de forskjellige kaffemerkene sine. Og i tillegg så har de Coffee of the World. Hvordan skal de da hindre at Friele kommer og tar Evergoods plass, at de kan selge en billig kaffe, og så er det likevel noen som vil kjøpe den dyre kaffen? Eller jeg jobber med humanitære organisasjoner. Hva skal UNICEF gjøre dersom plan begynner å vise hvor forretningsmessig smart det er, og så drive bistand sånn som plan driver bistand? Og basert på da, hvem er målgruppene, hvordan tenker de om verden, hva er feltet, altså hvordan er dette plassert? For du lagde jo et stort dataprogram som heter Sosioraster, ja, altså og en gang vi var på pakketur til Lanzarote, så lekte vi med Sosioraster, for du hadde med det programmet, og da kunne du plotte inn lengde på besteforeldres utdanning, og beregne sånn omtrent hvilken bil vedkommende kom til å kjøpe neste gang. Jeg hadde i hvert fall kunnet gjort det hvis jeg hadde hatt det dataene. Men jeg synes jo at Matlari Haalands som skiller mellom Bourdieu og det empiriske, jeg synes jo den litt snål, fordi at Bourdieus arbeider jo gjennomsyret av empiri, og den gjennomsyret av metodetenkning, og det derfor jeg har kunnet bruke Bourdieu. Og jeg har ikke gjort det akkurat selv heller, det finnes jo et miljø med Lennart Rosenlund i Stavanger i spissen, som jobber empirisk med hvordan du skal bruke Bourdieu. Og det jo den metoden som Bourdieu har kommet med, som jeg har brukt mye. Men er du ikke enig at det et litt sånn halvreligiøst forhold til det? Altså, for eksempel leste jeg en masteroppgave jeg fikk tilsendt, som viste at du kan predikere sønners utdanningsnivå ut fra fars utdanningsnivå, også når sønnene ikke har vokst opp hos far.
Ikke sant? Og da var det sånn, i stedet for å si, det var rart, kanskje det ikke at man plukker kanskje ikke opp habitus fra far likevel, det derfor man gjør det så bra. Det var ikke konklusjonen. Konklusjonen ja, et par timer i uken kan være nok for å bli påvirket. Og det er den holdningen der, det en sånn uvillighet til å prøve å se, la oss prøve å plukke det fra hverandre, at det veldig sånn... Ja, men det jo mange, det vært... mange som har den type religiøst forhold til metoder til personer, ikke sant? Mm. Så det du snakker om kan jo også være Torstein Veblen, conspicuous conception, at man vil kjøpe det som dyrt for deg og status. Eller så kan du også bruke Woody Allen, I wouldn't want to be a member of a club that wants me as a member. Det jo veldig sånne elementære sammenhenger i markedstenkningen da. Men også liksom hvis du har Bourdieu, eller det jo flott med noe på fransk, og så det jo andre franske, Foucault, det jo... For Ellen og Tien er stum. Ja, jeg vet, jeg har fire barn på fransk skole, så jeg har sittet i skolestyret i 3 år, og jeg følte meg som en sånn innvandrermor som ikke kunne snakke med disse andre franske da. Så jeg vet alt om språkets makt. Men altså, tenk på, altså hvis du kan bruke dette empirisk, så det kjempebra, men det du sier om religion, det jo akkurat dette, ingen tror på Gud lenger, men alle tror på en eller annen sånn kvasi-ersatsteori da. Men, så hvis man har det som verktøy, så så det riktig. Metode og teorier, det jo verktøy. Karine, du økonom, den økonomiske verden du beskriver, eller prøver å, kan man bruke Bourdieu til det? Eller sosiologi, for den saks skyld? Altså, jeg bruker, altså jeg bruker, altså oppe hos oss, ikke sant, adieu Bourdieu, oppe hos oss på Økonomisk institutt, så har vi knapt nok hilst på den. Ja, det skjer om 150 år, sånn som andre. Ja, men ikke sant, for meg så den debatten veldig fremmed, da. Jeg veldig interessert i mye av det sosiologene driver med, men mer på tema de driver med, en måten de gjør det på, fordi måten de jobber på veldig fremmed for meg, da. Mm. Så hele den debatten veldig fremmed for meg. Vi visste ikke at jeg var så intellektuell igjen på, altså. Nei, for meg så blir det litt sånn, eie tungen internt. Skal vi snakke om noe annet? Jeg på vei til noe som heter NRK. Det noe som heter NRK 2. Fordi jeg har noe som heter Kulturskipa, der jeg på en måte... Vi utviklet Kulturskipa, Carl Fredrik, jeg på Lanzarote. Med denne datamaskinen som heter Sociolastri. Jeg lurer på litt av det som jeg snakket med blant annet min gode venn og kollega Knut Skreiner, som sier at altså litt av kritikk, altså litt, altså det man kan si om Bourdieu at han skrev jo ut fra en fransk virkelighet og en fransk klassesamfunn, at det kanskje ikke funker så bra, hverken da eller i USA eller i Norge. Altså sånn som definisjonsmakt. Skal jeg svare på det? Ja, altså definisjonsmakt, er det så jævla viktig med kulturell definisjonsmakt i Norge, bortsett fra de som mener det selv de har det? Disse som driver med Bourdieu forsker på det nå, har jo nettopp gjort en undersøkelse i Aalborg i Danmark, og prøvd å bruke nettopp Bourdieus prosjekt som et sånt et metodologisk prosjekt, og finne ut at det kartet som Bourdieu tegner, det kan du bruke der. Du kan jo ikke plassere forskjellige Citroënger i forskjellige steder, eller Mozart-verk, eller du kan jo ikke bruke de konkretene som Bourdieu bruker, men selv det at det et sånt felt som litt låst, altså hvor det ikke så lett for alle å bevege seg rundt. Jeg synes det en morsom ting som de blant annet oppkalt, for de undersøkte hvem som driver så mye med kultur, og hvem driver livet med kultur. Mm. Og så fant de ut at disse som hadde da mye kulturell kapital drev med mye kultur, som jo litt sånn tautologisk, men så gikk de ut, og så intervjuet de dem. Mm. For at de hadde statistisk undersøkelse først, og så plukket de ut individer, og så snakket de med dem. Og så fant de ut at de her som drev med lite kultur, de var jo på MC-show, og på hundekonkurranser, og så de drev med masse ting, de. Mm. Men det hadde ikke analytikerne tenkt på, selv om de hadde lest Bourdieu, når de lagde disse skjemaene sine. Mm. Og det, du kan jo bruke Bourdieu til å forstå også hvorfor disse som holder på med Bourdieu ikke klarer å sette seg inn i situasjonen til den som nede i samfunnet. Mm. Men altså... Men Bourdieu funker. Hvorfor ler du? Bourdieu funker. Ja. Bourdieu mener det blir sånn selvbekreftende sirkel. Veldig intellektuelt, eller så er jeg veldig, veldig dum. Det mye fremmedord. Ja, veldig mye fremmedord. Jeg professor. Dette heter, minner litt om det jeg vil frem til. Dette skulle hete adieu Bourdieu. Altså, ikke vi ferdig med Bourdieu snakker? En ting som jeg tenkte for, som du snakker om, i det greia at du flyttet til Ullevål Hageby, og så begynner du å kødde med for eksempel Paolo Coelho, som jo ganske lowbrow, ikke sant?
til sånne folk som Karin Julser eller hvem det som bor der da. Og så ikke de med på å le av Paolo Coelho? Nei. Ikke sant? Så du merker at nei, de utøvde ikke noe distingverende adferd i da. Nei, de mye mindre snobbete enn man får inntrykk av når man leser... Men det behøver det å bety at... For at det, moren min professor. Mm. Og så det... Ja, da det liksom mye kulturell kapital som... Vet du hva favorittboka til moren min Tornefuglene. Altså sånn, det på en måte det australske isfolket da. Ja. Sånn at jeg har vokst opp i hjem med møblert bokhylle og sånn. Ja, men kanskje ikke de... Litt som faglige bøker og sånn, men så var det mye bøker som kanskje ikke var så jævla høyt oppe heller da. Og det tror jeg vi ser her. Professor som synes det blir veldig mye vanskelig med franske navn. Det er etter mitt hjerte, vil jeg si. Men det jeg synes er veldig rart med den Bourdieu-debatten, altså det er sikkert interessant for de som inne i den. Altså, ja, for oss er det veldig... Jeg mener ikke noe annet. Men for meg som står utenfor, så er det en merkelig måte å diskutere på, for jeg har lest, selv om jeg økonom, så har jeg faktisk litt grann Bourdieu. Og jeg fant noe der som jeg synes var veldig interessant i forhold til det prosjektet jeg hadde og som jeg skulle jobbe med. Og da rapper jeg det, og så blåser jeg resten. Og det han skriver som jeg ikke skjønner, eller som jeg ikke har bruk for, eller som jeg uenig i, det blåser jeg. Og så tar jeg den lille biten som nyttig for meg, og så putter jeg den inn i et paper, og så refererer jeg til Bourdieu, og så refererer jeg til noen andre på de andre tingene. Det er litt som du bruker, akkurat som du bruker Paolo Coelho, det. Blir masse fine. Jeg skal fortelle om fotnoter, at det jo veldig viktig for akademikere, da. Og juristene har jo sånn to setninger på en side, og så det fotnoter resten. Og historikerne har det, og vi statsvitter, vi har mer sånn at vi bare putter inn et referans i en parentes, og det mindre estetisk. Men altså, fotnoter, det veldig fint. Og i Arild Haalands doktoravhandling, han ingen slektning av meg da, men vi har begge doktorgrad, og da skrev han... Ja, for du heter jo også Haaland. Ja, alle heter Haaland rundt kysten da. Og da skrev han i fotnote 167, tror jeg, det stod «Husk Olsen». Og da ble han spurt om hva er dette da på disputasen, og så sa han «Jeg lovet naboen å nevne ham i doktoravhandlingen». Så altså, nå kan jeg ta Bourdieu. Jeg tror jeg tar Bourdieu fremfor Coelho da. Okay. For det litt mer passabelt, er det ikke? Men det jo sånn skal... Enda. Når vi skal diskutere SV-fag, så er det ikke så dumt å diskutere Bourdieu hvis du empirisk da, fordi at han blir brukt alle steder. Han blir sitert innenfor veldig mange fagområder som ligger inn til samfunnsvitenskapen. Så det jo interessant, selv om han tar helt feil, så er det interessant å diskutere ja. Sånn sammen. For hva skal skje etter han nå? La oss si at du på en måte har suksess med dette faderdrapet ditt. Altså, er det ikke bruk for distinksjonssosiologi? Hvem vet om det problemet blir løst? Om noen vinner premien? Ja, i så fall har jo vitenskapen gått fremover. Ja. Hva var oppgaven da? Det var så veldig lange premisser, altså. Nei, det var... Han forklarte i sted. Det var å bevise at ubevisste strategier kan være bevisste. Men hva hvis den ikke blir løst? Altså, skal vi inn i en sånn... Hjernevask, Harald? Du vil ha sånn feudalbiologisamfunn, eller? Hvor alle samfunnsstrukturer er... skyldes biologiske forskjell. Jeg merker jeg ble nervøs nå. Det gikk jo litt høyt der, men trenger vi sosiologi? Var det det som var igjen? Det var det som spørsmålet. Ja, absolutt. Absolutt, men vil du ha litt min visjon om sosiologiens plass? Mm-hmm. Kort. Ja. Jeg tenker mer at de må ta mer hensyn til hva psykologen holder på med, for eksempel. Sånn at de ikke går i den fella, for eksempel som vi holdt med hjernevask, at de overser sånne atferdsgenetiske studier, og tror at alle forskjeller i samfunnet, eller mestparten handler om sosialisering, fordi de ikke er oppmerksom på de tingene som skjer på Folkehelseinstituttet, som de psykologene der gjør. Da mener jeg at de baserer seg mer på det, i stedet for å basere seg på noen gamle psykoanalytiske teorier, MID fra 30-tallet. De har en passé grunnlag i bånd. Og så burde orientere seg mer og stå på skuldrene til psykologene. Det vil jeg anbefale dem. For det noen sånne hierarkier her oppe, faglige hierarkier her på S-fakultet, som vi skal snakke om videre. Skal vi gå videre, eller skal vi si at ok, det blir spennende å se hvem som vinner den, om det noen som vinner den, de 100.000 du har lagt ut? Det blir spennende om 50 år om noen siterer Bourdieu fortsatt. Det er jo det testen vil være, og det kommer de til å gjøre, det er jeg temmelig sikker på. Det blir spennende. Da møtes vi her igjen. Ja, men det er... Ja, ok. Skal vi gå...
Skal vi gå videre? Klare? Det tre punkter til. Vi må prøve å gå litt kjapt gjennom. Dette skal bare ta en time. Jeg skal ned i privat sektor. Ok, vær så god Trygdebeise. Altså Harvard, Oxford og Yale produserer Nobelprisvinnere, mens SV-fakultetet produserer sånn helt passe venstervridde, halvstuderte medierøvere. Jeg må le, ass. Ja, jeg har jo selv... Noen som føler seg truffet av det, da. Ja, jeg skulle akkurat til å begynne det før du begynte å prate om det. Men jeg skulle si at, ja, jeg kjenner meg veldig igjen i dette. Men det med doktorgrad, mente jeg også. Og ta doktorgrad i halvstudert medieøvrig. Nei, det føler dere liksom truffet. Kanskje noen har ikke doktorgrad, men Nobel. Jeg har det som heter Kammag, som faktisk så høy. Den finnes ikke lenger, men det et slags ja. Parnass av elfenben. Som ble erstattet med noen med lavere vekttall som heter bachelor. Jeg kjenner den følelsen. Og jeg sitter med min Kammag og utøver sånn halvstudert. Sitter og driver med faktisk akkurat her as we speak, sånn halvstudert litt sånn hyggelig 37 grader lunken systemkritikk. Det mange, har SV-fakultet produsert mange som meg? Ja, fasitsvaret ja, så vi kan gå videre. Men Thomas, det er jo ikke noen Nobelpriser i samfunnsfag. Du har den eneste som økonomi. Ligner en Nobelpris i samfunnsfag. Det er økonomi, det er ikke en ordentlig Nobelpris engang. Det er bare Sveriges Riksbanks minnepris ja. til Alfred Nobels minne. Og den har vi faktisk to stykker som, de døde nå da, men som dere på vårt institutt. Dere har jo håpet frisk, ja, frisk. Jeg ser hånd, stusk. Og nå andre, tysk uttale. Nå andre samfunnsfaglige Nobelpriser er det jo ikke. Nå er det riktig nok både statssikker og psykologer som har fått dette den. Nei, men jeg forteller den det nå. Ja. Og så er det, vi har jo flere Nobelprisvinner også. I 2011 så var det Nobelprisvinner på vårt fakultet faktisk. Det kanskje ikke så mange som vet. Det var riktig nok en Ig Nobelpris. En hva for noe? En Ig Nobelpris. Det den alternative Nobelprisen som man først, det meningen at man først skal le og deretter tenke. Det heter Ig Nobelprisen, den deles ut ved Harvard. Og den ble vunnet i, en av de ble vunnet i 2011 av Carl Halvor Teigen. Men det ikke sånn Darwin Awards at folk som driter seg, som filmer at sin egen død på YouTube? Nei, det er, det du skal le og så tenke, det han fikk prisen for var en artikkel om hvorfor folk sukker i hverdagen. Hvorfor de sukker? Hvorfor de sukker i hverdagen? Er det økonomipris? Nei, det er Ig Nobelprisen er litt videre spredt enn de vanlige Nobelprisene. Sier du sukker? Jeg sier sukker, da. Sukker, ja, sukker vil jeg si da, men det Ja. Men dette her er sånn, hvis jeg kan ta tilbake til mitt spor da, så var det jeg skal fram til, som Trygdebeise kanaliserer han, for at når jeg gikk her, så var ikke det høybygget der. Vet du hva som hvor vi fikk undervisningen? Det der sameteltet fra Alta-aksjonen, som stod utenfor Stortinget. For det er så venstrevridd her. Stemmer det? Er det så gammel er du ikke, altså. Det var jo sånn, i gamle dager her. Altså, ja. Selv om 50 år er ingenting, det kan jeg jo si, for jeg har fylt 50 år da. Det er veldig ungt. Men altså, det var jo veldig masse rare radiser her oppe, og så er det jo masse politikere som siden har fått makt, som har den litt SV. Men nå er det jo en helt annen verden. Nå er det jo veldig snille, lydige studenter. Ingen vil gjøre revolusjon, som jeg har truffet på. Så det er nesten altså, et motsatt problem her, at det er for lite politisk engasjement og kritikk. Det er ingen systemkritikk. Nei. Det er ikke det. Nei. Men var det egentlig så... Er det noen som har sett... Det er et berømt bilde av Frankfurterskolens store... En av de store Frankfurter-marxisten som heter Adorno. Ja. Hvor i 1968 så kom det en gjeng med studenter og overtok forelesningssalen. Og sa at dette er nå det er revolusjon. Vi har overtatt. Her eller hvor? Nei, dette var vel i, det var vel i det var Tyskland, kanskje? Det var jo Paris det begynte. Mai 68. Yes. Sorbonne. Yes, jeg må notere dette. Yes. I hvert fall, så finnes et bilde av det Adorno gjorde. Han var jo da ganske gammel mann med dress.
han gikk ned og til telefonen i hjørnet og ringte politiet for å få dem til å rydde salen, så han kunne fortsette sin forelesning om teoretisk marxisme. Ja, ja, ja. Men altså, i, vi har jo sånne studenter på utveksling, og jeg hadde noen som var nede på Sorbonne for et par år siden, og da var det streik hele semesteret. Lærerne streiket, og studentene, alle sammen var i streik hele semesteret. Så hun måtte da få godkjent et halvt års studie da, uten noe papir i det hele tatt. Ja. Så i Frankrike har de liksom ikke oppdaget at 68 er passé. Men det mener du at det har man her? Ja, her er det jo revisionisme, ikke sant? Kritikk av gammel ML og sånn holder jo på enda. Så det er jo, en, men det er jo merkelig, altså jeg er for ung, heldigvis, alt for ung til å ha vært radikal her i 68 da. Men de fleste som studerer her får jo dessverre ikke eget talkshow. De blir jo som hjørnesteiner i velferdsstaten på et litt sånn administrativt nivå. Det blir saksbehandler i NAV og regionalplanlegger i kommunen. Og det er ikke så rart at vi har et sted som, hvor ikke alle driver og protesterer når det de skal gjøre, er å være så lydige brikker i statsmaskineriet bare noen år etterpå. Ja, men den overgangen har gått veldig smooth da. Men er ikke det Bourdieu kaller statsadel, eller noe sånt? Nei, det er ikke det. Det kaller han vel småborgerskapet med overvekt av kulturell kapital, eller noe sånt. Men de skal jo herses med av statsadelen. Så det er kanskje de får lov å være litt opprørske i studietiden, for at de skal få en slags følelse av frihet. Men da jeg gikk på sosiologi på 90-tallet, så etterlyste Marianne Nordli Hansen, hun syntes det var et problem for studentmiljøet og miljøet på sosiologi, at det var så få FRP-ere der. Ja. Og denne gangen så fnøy seg litt av det, men det er jo et problem. Det har jo vært en stor debatt blant sosialpsykologer nå i USA, hvor en som heter Jonathan Haidt har påpekt at det er et stort problem at alle er liberale. Alle tar for gitt at det normale er å være liberal, så det som trengs å forklares er konservative folk. Det er mystiske, trenger forklares. Liberale folk trenger ikke forklares. Ja, for det går jo til og med tilbake til sånn som Adorno og disse som skulle studere personlighetstrekk, forhold mellom ideologi, altså høyre ideologi da, ja. Og personlighetstrekk, type A, autoritær, type F, fascist. Ikke sant? Og det ble på en måte grunnlaget for mye sånn personlighet og ideologiforskning, som han tar et oppgjør med. Ja, ja. Og som kan si, er det et problem at, jeg vet ikke hvordan det er nå, men la oss si det er sånn fortsatt på for eksempel på sosiologi, da, at det nesten ikke er noen FRP-ere eller høyre folk der, som jeg vil tro det ikke er så mange av. Er det så veldig farlig? Ja, det er det, fordi det er visse ting vi som er liberale ikke orker helt å ta i, og orker å undersøke. For eksempel mener Haidt sånn at stereotypier stemmer. Det er noe vi ikke liker. Men det lærte vi faktisk her på sosialpsykologien her. Det er noe som heter kernel of truth. Altså i en del fordommer og stereotypier, så er det en liten kjerne av sannhet. Eller at det lukter faktisk litt hvitløk av dem. Ja. Det er det du savner som kaller spadeforskning. Ja, det er alltid sunn for et miljø å ha flere stemmer. For et annet eksempel av Dagsrevyen nå, da det var så opplagt at fordi det er så få FRP-ere i Dagsrevyen, så var det ingen som orket å si fra at hun romkvinnen var en skurk. Ja. Det er ingen som orker, vi merket det selv også. Altså hun var jo hallikdømt for å ha solgt sin egen datter, og det ble ikke nevnt i den Dagsrevyen-saken. Og den ene som turte å orke å ta det opp, det var en sånn veldig reaksjonær høyrevri dame, Nina Østli, dokument.no. Ja. Og merker jo at det er typisk ku, men etter hvert så viser at det var en sak, så det er ubehagelig, men sunt å ha en del andre folk inn i miljøet. Altså for eksempel jeg i TV, hvis det er bare gutter inn i redaksjon, det er krise. Men er det ikke det Bourdieu har studert? Han har studert hva det er som drar folk til forskjellige steder, og hvorfor akademikere mener det de mener. Vi sa det jo da, for så vidt, men så du går løs på Bourdieu, og så etterlyser du den type studier som Bourdieu kommer med. Jeg tror at han skal komme hit og få godt betalt. Skulle overlatt til statsviterne. Vi sitter i teamet her og ikke vite noen Bourdieu. Men vi er ikke helt ferdige, skjønner du. For det skal gjennom, det var meningen at det skal ligge en slags grunntone av distinksjon. Så dette er en sånn bordiøske analyse, egentlig, klassifisering. Det er meta, det var det. Så får vi konklusjonen på slutt. Men jeg er veldig... Men er du ferdig? Var du helt ferdig? Ja, det tror jeg det var. Jeg er veldig enig med Harald at det er viktig å ha variasjon i et miljø. Både menn og kvinner, men også politiske meninger. Og det tror jeg faktisk er en ting som har forandret seg nok så mye på mitt institutt i hvert fall. Jeg kjenner jo ikke de andre instituttene så godt, siden jeg var student her også. Lenge før jeg begynte å jobbe her. Og den gangen så husker jeg undervisningen vi hadde som mye mer... ensrettet, ikke politisk ensrettet, men ensrettet på den måten at
at alle tilsynelatende tenkte på samme måten. Og det var jo ikke så rart, for de var jo stort sett utdannet samme sted og de samme folkene. Og de var menn på omtrent samme alder. Så de var veldig like. Og nå er vi nok fortsatt mye likere enn vi dels sett burde være. Men det har skjedd en forandring der altså. Det er litt mer politisk uenighet på instituttet vårt i hvert fall. Veldig mye mer internasjonal, veldig mye mer variasjon i hvilken bakgrunn folk har, hvilke spesialiseringer de har, hvilke skoler de har gått på, hvilke land de har vært i, ja. Og hvilke faglige kontakter de har. Ja. Og det gjør fagmiljøet veldig mye mer spennende. Så da jeg var fersk økonom, så var det sånn at hvis du gikk på et forskningsseminar, mm. så var det en eller annen, gjerne en intern person som holdt foredrag, og alle satt og nikket og forsøkte hardt de kunne å se intelligent ut, for vi skjønte jo ikke hva de sa. Og etterpå så var det åpent for spørsmål, og da var det ingen som turte å si noen ting, for de var redde for å ta feil. Og nå går det 5 minutter, og så innser vi igjen at vi skjønner ikke nå heller hva de sier. Men da begynner vi å spørre. Så jeg kommer rett fra et seminar nå, for eksempel, og foredragsholderen var etter en halv time kommet til lysark nummer 3 eller noe sånt av 30, ikke sant? Fordi det var så mye vi ikke skjønte. Da sitter folk og spør og diskuterer, og det er helt annerledes. Men det har jo vært en evaluering nå av et sånt stort samfunnsforskningsprogram, sånn velferd. Det var en svensk fyr som gjorde en vurdering av det, var det ikke det? Det var en dansk. Dansk var det, ja. Dansk-svensk. Men og da var det, og da påpekte han nettopp det at det var forsket utrolig mye på sånn ekskludering, og i den type problematikk at noen grupper ble ekskludert, minoriteter. Han sa, nå er det nok forskning om det, mente han. Og det er typisk sånn favorittting å forske på hvis du er på venstresiden. Mens hvis du er på høyresiden litt mer kynisk, så blir det seg ikke så mye om mangfold. Mangfold er det heter da, når det er ekskludering. Det høres veldig vakkert ut. Ja. Ja, men det er klart, hvis du er en god forsker, så skal du være, spørrende til de funnene dine, og du skal være mer spørrende til de funnene du ikke vil ha. Men det er jo likevel sånn at hva du velger å forske på, vil jo være avhengig av hva du er interessert i, og det er jo selvfølgelig korrelert med hva slags bakgrunn du har, og hva slags politisk holdninger du har og sånn. Og derfor så, blant annet derfor, så får vi bedre forskning, tror jeg, hvis det er mer... Vi går videre, vi skal fortsette på det temaet i stor grad på neste punkt her. Gå videre med Trygdebeiset, får vi se hva han sier nå. Folka på SV-fakultetet er noen selvhøytidlige og arrogante kokofolk som resten av universet gir totalt faen i. Og nettopp derfor er de så sinnssykt opptatt av å opprettholde et sånt absurd faglig hierarki. Da vi satt på forberedelsesmøtet til dette her, så sa noen av de som jobber på fakultetet her at det er mye sånn skurring mellom instituttene, og at sosiologene så ned på psykologene. Det bryter litt med det at du mener jo at det burde være omvendt, men stemmer det dere som er her? Eller er alle helt likestilt? Dødsstille. Jeg skjønte ingenting. Jeg fikk et spørsmål på forhånd for å få tenke litt på det. Jeg skjønte ikke hva som var ment. Altså. Men antagelig er det ikke noe som alle her vet, ikke jeg. Jeg har hørt noen si en gang at hierarki på SV-fakultetet går etter etasjene, sånn som det var før. Det ble også nevnt. Og det var økonomi på toppen, og så statsvitenskap, og så høyskole ikke helt rektorene. Men dette er ikke noe jeg merker i hverdagen, men jeg har hørt det sagt, altså. Men det er forskjellige typer ranger, altså en ting er den virkelige verdens rang, der følger jo det, men mer sånn status og prestige internt blant studentene og sånn. Så da jeg var sosiologistudent, vi holdt på å lese jævla økonomene. Fordi de var så firkantet med rasjonell aktørmodellen som er så håpløs. Og psykologene med de rotteeksperimentene. Hvem fikk jobb? Ja, ja, men de fikk jobb etterpå, men akkurat når vi studerte, da var vi konger. Nå tjener vi minst alle, selvfølgelig. Ja, men jeg tror kanskje... Akkurat, altså, nå er det veldig lenge siden du studerte da, Harald. Ja, det er sant det. Jeg tror delvis er det sånn ennå, at det der, altså, særlig mellom økonomi og sosiologi, så er det mye manglende forståelse. Sånn er det nå. Men
Jeg tror kanskje at den der veldig fightingen da, den litt knyttet til den protesttida som var på Blindern for mange år siden. Det ikke så mange som virker interessert I det nå. Mm. Jeg samarbeider med sosiologer av og til, og jeg forsker på ting som ligger veldig nært opp til sosiologiske forskningstemaer. Så jeg har en del kontakt med de. Problemet mitt at jeg klarer ikke forstå deres forskning, og de klarer ikke forstå min, for vi bruker så utrolig forskjellige språk. Vi bruker forskjellige metoder, vi bruker forskjellige begreper, og forskjellige kvalitetskriterier på hva som god forskning. Mm. Så vi har... Du etterlyser dialog. Ja, men vi prøver. Vi har hatt et initiativ I Økonomisk institutt og Sosiologisk institutt, mm. som begynte for et par år siden, som det en stund siden vi har jobbet noe med nå, men vi hadde... Det startet med et møte for å diskutere, for å forsøke å lære seg å snakke sammen. Og så etter det så begynte vi å invitere hverandre på, til å holde foredrag på hverandres institutt for å forsøke å forstå bedre hva vi mente. Og vi har initiert noen samarbeidsprosjekter og sånn også. Så jeg opplever at det er vanskelig å snakke sammen, men det interesse på begge sider for det, opplever jeg altså. Og jeg snakket mer om studentmassen, jeg litt sånn Ja, men jeg, altså de sosiologistudentene jeg snakker jeg veldig godt med, men det kan det sikkert. Ja, når du har gått ut av noe jeg har hørt, noe jeg husker fra både min tid her, og som jeg også har opplevd, jeg har jobbet mange år som researcher og sånn I NRK, det jo at det var vanskeligere, før var mye vanskeligere, nå begynner det å bli lettere, før var det vanskelig å få med akademikere, fordi at det var en del steder hvor det ble sett ned på internt ja, og være mye media. Stemmer dette her? Ja, det tror jeg riktig. Altså, jeg har alltid vært avviker på det området. Jeg har alltid skrevet I avisen av, for jeg kunne skrive. Jeg har alltid vært interessert I å være med I samfunnsdebatt. Men det var jo mange år her liksom, at det var ikke viktig. Nei. Og det var på en måte litt, tror jeg, for noen sett på som en sånn forenkling, alt for mye forenkling, til å være noe man skulle bruke noe tid på. Så det, men nå det jo liksom hvordan kommer... At du har liksom vulgariserende og... Ja, jeg tror det litt sånn at dette ikke vi noe med. Dette samfunnet vi som driver med samfunnsvitenskap. Men nå det jo sånn, hvordan kommer jeg på? Hvordan, sant? Nå det jo kjempestatus å skrive kronikker og være med I et program som dette her, ikke sant? Det jo helt topp. Ja, men det en endring der altså. Du, hva føler du, hva det som gir deg mest status? At du har vært statssekretær? At du I mediene? Eller at du professor? Eller at jeg statsviter? Nei, jeg aner ikke. Jeg håper det kunnskapsbasert, men altså det jo ikke det. I dette samfunnet det jo veldig mediebasert. Dere har jo, sant? Dere tjener jo mye mer enn en professor antageligvis på å reise rundt og være I media. Hvor mye tjener en professor da? Ja, 750 000 eller sånn. Ja, da tjener vi mer av Thomas. Det blir ikke noe... Ja, jeg ser på det, ikke sant? Det blir ikke til noe conspicuous consumption av det. Nei, sant? Så dette jo egentlig kjempeproblem, hierarkiet da. Og nå jo media, jo liksom, jeg lever for jeg I media. Media hvis... spennende, ass. Ja, media. Og hvis det konstruktivist, så jo media realiteten da. Media har blitt, Torstein Veblens mareritt. Jeg hørte Kalle Moen I dag her, for det var en fagkritisk dag, og han sa at det en svær industri å kritisere økonomer. Det det mange som driver med. Og det mitt inntrykk også, både fra da jeg studerte, så vi lærte mye om de økonomiske modellene, hvorfor de var feil, og vi leser nye bøker nå. Antropologen gjør det, sosiologen gjør det. Og det jo litt fordi økonomene har mye makt. Så det jo ikke helt så flat. Det bare som får de posisjonen I samfunnet hvor de kan bestemme mest. Mm-hmm. Sitte I departementet, altså finansdepartementet, og fordele penger. Få størst midler til forskningsprosjektene sine. Mm. Det jo ikke bare hvem som kulest i skolegården. Det jo hvem som får mest midler fra forskningsrådet og sånne ting også. Hvem som får de mektigste posisjonene etterpå. Jeg kan ikke skjønne at det ikke noe hierarki. Og Kalle Moene, han hadde også en sak hvor han snakket om en svensk forsker som har skrevet en sånn morsom antropologi om et besøk inn til The Econs, altså økonomene, hvor det da var på bånd så hadde de U-landsøkonomene, og så hadde de matematisk orienterte økonomene på toppen. Og så sier da nå professor Kalle Moene I økonomi I den mest anerkjente økonomiinstitusjonen, kanskje etter Bergen, at nå det ikke sånne ting, nå det ikke sånn lenger. Nå det blitt mye mer flatt. Og det jo den på toppen
som lett kan ikke observere at det hierarki, som tenker at nå det helt flatt og fint. Så jeg synes ikke at disse to professorene ikke merker så mye hierarki noe sånn tydelig. Nei, men nå, det noe bevis på at det ikke er det? Det der en feilslutning, altså hvis ja. Kalle sitter på toppen og ikke merker hierarkiet, så synes jeg han driver jo ikke med bank og matematikk og... Nei, han sa at nå var det ulandsfolka som var på toppen. Han sa at det var det han hadde sett hvis han kom tilbake i 20 år etter. Men altså, det Kalle har et godt poeng, og det at... Altså, jeg helt enig med deg at det naturlig at folk kritiserer økonomen, for økonomer har en del makt. Og det rimelig, men en del av kritikerne har... litt akterutseilt, altså. Jeg synes veldig ofte jeg leser kritikk i avisa basert på hvordan faget var for 20 år siden, og det har forandret seg veldig mye. En av de områdene jeg jobber mest med selv, det som kalles for adferdsøkonomi, som ligger litt i grenselandet over mot psykologi, men det egentlig et fag som, eller en del av økonomifaget, som har tatt opp i seg... kritikken mot at menneskemodellen man har i økonomi er for enkel. At du er perfekt rasjonell, du er perfekt egoistisk, og du er perfekt viljestyrke og så videre. Og i adferdsøkonomien så prøver man å modifisere alle de tingene. Og det betyr at for å kunne gjøre det på en annen måte, så må du lene deg mer på andre fag. Så du må samle inn kunnskap fra psykologi, sosiologi, antropologi, biologi, og så videre. Neurologi er veldig populært. Du vet hvordan det blir omtalt blant psykologer og sosiologer. Ja, nå har de oppdaget det. Først nå har de sett det. Ja, men det er jo helt greit nok, for det er jo sant. Ja. Men der du ser makta i det, er jo, du ser hva slags gjennomslag de tankene har fått når det økonomen som kommer bærende med det. Så er det noe alle lytter til, og det blir populære vitenskap. For da det gospel, liksom, når de flinke tallkunnskap kommer. Ja, men det kommer an på hvor rigorøs du skal være, ikke sant? Hvis du har en modell, så må du jo gjøre spesifikasjoner og modifikasjoner. Du må jo si at jeg går ut ifra dette og dette for å kunne gjøre det enkelt nok til å ha en modell, hvis det den type forskning. Så det går jo veldig mye på hvis du skal problematisere alle aspekter, eller si menneskemodellen da, du bruker, så blir det så mange variabler og så komplisert. Ja, du kan ikke diskutere alt på en gang, men styrken i dette her er at man har klart å gjøre det med det språket som brukes i økonomifaget ellers. Da. Mm-hmm. Og dermed så klarer man å kommunisere med de andre økonomene, også de som ikke primært jobber med adferdsøkonomi. Så dette har fått veldig innpass i mainstream economics også. Mm. Og dette er bare en av grunnene til at faget har beveget seg veldig. Altså. Harald, du har sagt at du har lært en del ting på Blindern, men du lærte aller mest var å vinne en diskusjon selv om du ikke har rett. Ja, det nyttig for dere alle sammen, ikke sant? Skal ut i arbeidslivet. Ja, eller det ble en, altså på pauserommet på sosiologi, så du ble ganske god til å, det var en ganske verbalt sterk gjeng, og man lærte seg etter hvert noen sånne knep for å vinne diskusjoner. Lange pauser der, ikke sant? Ja, eller være litt sånn... Dagslange pause. Ja, men mer sånn litt sånn kjappe nedlatende... Altså, man ble ganske god til å høres ut som man hadde rett. Mm. Og det oppdaget jeg veldig når jeg begynte å jobbe med komedie, at hvis vi diskuterte et manus eller en sketsj eller noe sånt, så var jeg ganske god til grunnen til at dette er morsomt. Jeg liker ikke humor som er sånn og sånn. Dette kommer til å fungere sånn og sånn. Mm. Og så spilte jeg for publikum, og så lo det ingenting. Og da var det sånn, jeg vant diskusjonen, men fader også. Og da måtte jeg liksom avlære meg det å være så himmelig smart og frekk og sleip, da. Mm. Og det var vel den litt sånn sarkastiske nedladdheten som vi i Hjernevask på en måte brukte hos på en måte den sosiologisiden, brukte mot dem selv. Vi viste fram den nedladdende arrogansen, for jeg visste at den var der, for jeg er sånn selv egentlig. Mm. Men jeg opplever i de fagmiljøene som jeg vanker i her på huset og andre steder, at den holdningen den er helt ute. De som prøver med den, de blir sett rart på. Men allikevel... Men han snakker om sånn name-dropping, Bourdieu. Hvis du ser Bourdieu opp i NRK mange ganger, ikke sant? Så kanskje det... Du vant argumentet på name-dropping. Ja, når du skulle få en sketch ja, så trakk frem noe... Som den franske humorteoretikeren Brillo har sagt det, og det A-U-X på slutten. Og den ja, men det kunne for eksempel være sånne ting, altså skille mellom fakta... Men jeg tror ikke... Ja,
Ja, men det ikke noe... Bare, ja, fortsett, fortsett, fortsett. Han vil vinne argumentet nå også. Mm. Ja. Nei, det var bare sånn, for eksempel sånn, ja, det, vi tror ikke helt på den karakteren. Det noe sånn, der viser vi at det fiksjon, og det ikke bra. Du må få inntrykk av denne sketsjen at det en ekte reportasje, for eksempel. Mm. Og da var det sånn, det skiller fakta fiksjon, ingen som bryr seg om det lenger i vår tid. Mediekompetente unge folk, så vant til å bryte de skiller. Ja, det mye sånne bla, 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 som det, som bare tull, da. Ja, Marshall McLuhan. Ja. Det veldig gøy når Woody Allen henter han fra kinokøen. Ja, alle har sett den. Alle som har gått på SV-fakultet har sett den. Det Annie Hall? Hvor de står i kinokø og diskuterer om med medium is the message. Ja. Og så sier han nei, dette bullshit. Og så går han og henter Marshall McLuhan. Fantastisk. Helt obligatorisk hvis du skal gå her på SV-fakultetet. Det jeg tenker at når man går her og studerer for eksempel, du sier adferdsøkning, når man går her og studerer menneskelig adferd på forskjellige skalaer, at man da kanskje føler selv at man har litt sånn fugleperspektiv, og ikke minst at man føler seg litt annerledes fra andre folk. Du, Harald, du har noen tall. Ja. Dere bruker jo Norstat. Dere utfører noen galluffer, ikke sant, når dere skal lage brille, blant annet. Mm. Og da har du gjort noen tall for å vise fram hvem da akademikerne, altså dette her HF og SV-folk. Ja, sammen. Fordi vi, hadde, vi så i tallene våre at vi ikke fikk så sterk effekt på utdanning. Så vi måtte, hvis, når vi spurte om hva slags type utdanning, da begynte det å ligne på noe. Da fikk vi fanget opp hvordan vi her da, og hvordan vi i resten av norske, forhold til resten av norske folk. Vi kan se først på, hvis du spør hva slags dyr folk liker best av hund og katt. Her det hund. Her ser vi til venstre der det alder, ikke sant? Og så det hvor du bor. Nei, så det, nei, først alder, så det kjønn, så det hvor du bor, og så det utdanning, utdanningstype og inntekt. Og det vi ser at på HFSV, mer enn 4 år HFSV, det forsvinner under den hvite der. Den ikke så bra, den powerpointen jeg laget. Du ser, de fleste i samfunnet ligger på sånn 50-60%. De liker best menneskets beste venn. Hunden. Lojal, fin type å ha med seg. Men den veldig enkel, hunden. Ja, men den lojal. Det jo menneskets beste venn. Du hadde jo en hund her i stad, og den var sånn hjernevask på to bein, for den var bare interessert, du sa, den var bare interessert i sex og jakt. Ja. Så var rett og slett en fascist med pels som gikk rundt der. Men altså, han jo med, hvis han vil ha et sånt eksperiment her, for vi har en tysp i samme rasen her i publikum også da. Så hvis han skulle bevise da at han har rett når det gjelder biologien, så kan vi ta et eksperiment biologisk her. Ja. Men det sant altså at det hun er jo da, det noen har førerhund og andre har følgehund. Jeg tror de fleste har følgehund. Ja. Så hvis du skal ha en som enig med deg alltid, så må du ha en hund. Du kalte den så grå i min eneste, altså bak en hver sterk kvinne så står det en liten reaksjonær faen med pels. Som følger etter. Skal vi se hva tallen viser videre? Hvis du spør da om hva liker best av hund og katt, så ser alle i Norge synes katt mindre attraktivt, unntatt vi. Selvstendig, gjør som en vil, sånn har jeg lyst til å ha. Og så ser vi på, så spurte vi om, skal vi se neste, ja, hvem som liker å sove mer enn 7 timer. Hva vil du tro? HFSV, sover de mindre eller mer enn gjennomsnittsnormannen? Her vil du se at også tyren og vekten har blitt lagt inn som egne grupper. Vi tok med tyren og vekten, og HFSV-utdannede sover mest. Jeg aner ikke helt hvorfor. Og så skal vi se på neste. Jeg misliker opera, jo litt opplagt da, men altså, det litt sånn på midten der så ligger sånn 50-50, eller ja, gjennomsnittet ligger omtrent der, men se på HFSV til venstre. Nei, det jo noe rart igjen. Det skal ikke være sånn. Så mange som liker opera. Så spørsmålet her var liker, likegyldig og misliker, var det det? Jeg liker grønn, og misliker rød. Og så i grunnskole er det veldig mange som misliker opera, og så får du... Men se på de rike, som tjener 700 000 eller mer, ganske mange som liker opera, litt sånn psyko-ting å like opera. Det bør du gjøre det. Vet du hva? Dette minner jævlig om en franskmann som heter Bourdieu. Jeg sa det først. Nei, det gjør ikke det, for man skulle tro at... Vi skulle tro at de 700 000 folk er ikke noe spesielt høyt utdannet, nødvendigvis. Så de har den samme smaken som... Vi er ikke spesielt rike heller, da. Som de som går her. Nei, det er riktig, de er ikke noe rike. Og så kan vi se neste. Nei, du er så bra. Ja, den er interessant. Her er de som misliker islam. Her ser vi at
de fleste ligger på sånn 30-45% når det gjelder både uavhengig alder og kjønn og, men akkurat på HFSV nesten ingen som misliker islam. Nei. Islam ganske ok religion da. Har du katolicismen også? Nei, det spurte vi ikke om. Helt utenfor eksempel. Og hvis vi sammenligner det med USA. Stort utslag. Det er like, omtrent like mange som misliker USA som misliker islam. Ja. Dette the strange people liksom. Vi noen snålinger. Og så skal vi se på neste. Ja, hvor viktig det for å bli brun? Om sommeren, det sol, alle vil ut og få seg litt tan. Skal vi se, og da kan man tenke sånn. Se på HFSV, ja. Har lyst til å være bleik om sommeren. Og generelt da, når det gjelder hvor mye bedre humør blir man av at det sommer? Her har vi delt inn. Se, de under 30, de blir 96% bedre humør. Men se på HFSV, nest lengst til høyre der. Nei, nesten i, altså, blir ikke noe spesielt godt humør av sommeren. Jeg synes, og de som har så mye fri. Jeg synes sommeren så, jeg vet hva, jeg synes sommeren er kommers. Ja. Jeg liker faktisk høsten best. Høsten derimot? Ja, nå snakker vi. Husker du det var en kunstner som heter Hans Petter Stuberg? Ja. Vi sto i kø utenfor Barbeintmann en gang. Så var det en som sa, nei, faen, det var han mente han var så lei av de som ble så kåte om våren. For han ble kåtest om høsten. Nei, det var en lang historie. Og så, men det var hans grunngreie, var at våren er sånn kommerskt og banalt. Og det er så lettvint, liksom. Høsten er dyp, ikke sant? Så, ja, høsten er mye dypere. Ja, ja. Ikke minst i Toskana. Det er fantastisk. Du og jeg, vi skal til Toskana til høsten. Og med han Jan Hansen fra Aftenposten. Hvis ikke han, jeg tror kanskje han har drukket seg her, men hvis han lever ennå. Nei, han har ikke drukket seg her, men han har amputert beinet. Ja, for han fikk to dager da. Ja, han ble utvist fra en kafé for det lukta så vondt. Altså, det er ikke alkohol, det er røykebein. Det er røykinga. Ja, nok snakk om det. Håper ikke han her nå. Ikke twitter om at vi har snakket dritt om Jan E. Hansen. Vær så snill. Jeg skal ikke si noe. Twitter, det er veldig det. Det er ytringsfrihetens største fiende. Instant. Noen kommentarer. Jeg synes jo egentlig det har fått, vi har, som vi var inne på, litt spøkfullt, ikke nok. Så dette er beviset at Bordi har rett. Ja. Vi har beviset at Bordi har rett. Nei, det er beviset at det korrelerer, men det viser ikke at det reproduserer klassamfunnet. Altså, for eksempel, dette var bare korrelasjoner da. De får jo ha seg bare med hverandre hvis de er så bleik om sommeren. Ja, det er riktig. For det lærte vi her, at det er forskjell på korrelasjon og kausalitet. Ja, det er kjempeviktig. Hvis de har lært det, så behøver de ikke lære noe mer her, altså. For eksempel, det stigning i antall storker i Danmark. Og det stigning i antall fødsler i Danmark. Det er ikke stigning, men det høy korrelasjon og mellom da? Storker. Dette det første lærer i korrelasjonskurset på psykologisk institutt. Må du slappe av litt. Det ikke stigning. Det høy korrelasjon mellom storketilstedeværelse og nyfødte i Danmark. Det fordi at folk i Danmark flytter ut på landet til disse små landsbyene. Som veldig pittoreske, for øvrig. Sier de mat til storkene. Og der bor storken. Storken bor jo ikke inne i Kjøben. Ja, men det interessante jo, hvis begge variabler viser stigning, det da en kausalitet? Det du sa helt trivielt. Sånn som i samfunnsforskning. Å, fy faen. Det var sablet ned. Få en applaus for Janne Nathari. Men stigningen, samstigning viser heller ikke. Samstigning, ja. Samstigningen viser ikke. Dette må vi ta på bakrommet, jeg føler. Ok, dette må vi ta etterpå. Skal vi gå videre og prøve å konkludere? Er det noe? Ja, Bordi fikk litt rett allikevel, det var ikke helt der. Vi går videre, Trygveiste. Å nei, du. Det bare å legge ned hele RSV-fakultetet og sette folka i sving med noe nyttig i stedet. For eksempel Trolldeig og HTML-programmering, aka webdesign. Ja,
en kritik man ser mye fra liksom høyreholden at Norge, vi har tatt alle oljepengene våre, og så har vi utdannet en hel haug med samfunnsforskere, mens vi heller kunne sett på for eksempel å løse kreftgåten og sånn. Blir det utdannet for mye samfunnsforskere i Norge? Jeg tror kanskje at vi utdanner noen som har litt feil forestilling om hva de skal jobbe med. Men jeg synes arbeidslivet trenger samfunnsvitere, du trenger kritiske samfunnsvitere som ødelegger litt entusiasmen. Vi lever jo et alt for entusiastisk samfunn. Sånn som hvor mikrofinans skal ordne opp i fattigdom, hvor fredsmegling skal ordne opp i krig, hvor neurolingvistisk programmering skal få folk motiverte på jobben, hvor new public management skal liksom organisere og ordne opp i sykehus. Du beskriver altså samfunnsforskning som sånn... Og har du liksom gått den harde skolen her, altså gått med strømmen, så er du kritisk, så er du negativ til alt det der. Og hvis du en arbeidsplass, så er det siviløkonomer som har gått på BI der, og så er det altså, folk som har gått på høyskoler der, og så er det fort gjort for sjefen å si at dette her det nye, nå skal vi ha et sånn verdiprogram, og så skal vi bestemme at dette her skal, denne endringen skal komme. Da må du være endringsvillig. Norges markedsskole hvor jeg jobber er jo litt sånn. Men så har vi samfunnsvitere ansatt, og så er det samfunnsvitere på de arbeidsplassene hvor de kommer og sier at dette er bare piss, dette er tull, dette må være mot, dette er noe herskeklassen kommer med. Altså, så jeg tror det er bra hvis, det hvis samfunnsviterne ikke får samfunnsviterjobb, men må ut i arbeidslivet i stedet, så det tror jeg hadde vært veldig bra. Så, og et bollverk mot bullshit i samfunnslivet. Det var bra slagord da. Bollverk mot bullshit. Men så de skal komme når liksom kapitalismen får ting til å humpe og gå lite grann, så skal det komme sånne jævler med busserull og nei, det de driver med neurolingvistisk programmering, korttids kognitiv terapi, new public management, det de driver med egentlig bare sette små plaster på disse enorme sårene på et døende stort dyr. I store land nå så har det vært sånn at middelklassen, som jo samfunnsviterne er, altså, er trua, har mistet lønn. Altså du har fått mye rikere elite, og så har fått større sånn gruppe underbetalte. I Norge så har vi holdt litt igjen. Jeg tror jo SV-fakultetet har bidratt til det samfunnet som har gjort at vi har holdt litt igjen mot det. Så det er som ikke, det er ikke bare tull og bullshit. Så det dreier seg om en sånn kamp om ressurser, hvor det er et eller annet positivt med den der altså, ikke være mot muslim, altså, ikke være skeptisk til islam, selv om jeg kan godt skjønne hvorfor folk er det. Så, det er en sånn velvillig til inkludering som ligger bak det svaret. Jeg synes samfunnsviterne kommer fine ting inn i fine holdninger i verden. Det mot USA. Det er jo viktig det. Det som er veldig bra er jo at før... Men Petter Nome, de rykket inn en helsides annonse i New York Times. Vi sa America, we don't hate, we love Elvis og sånn. Men nå må jeg ikke drive og bombe, skal han annonsen. Helside i... Jeg synes at hele diskusjonen her gir jo... Altså nå har vi har snakket mye om Bourdieu, og det var liksom på agendaen, så det er naturlig. Men diskusjonen her gir jo veldig, veldig skjevt bilde av hva man driver med på SV-fakultetet totalt sett, og hva vi utdanner folk til. For eksempel, ikke sant, så jobber det folk her som forsker med, og også underviser på spørsmålet om hvorfor er det så innmari vanskelig å komme fram til en internasjonal klimaavtale. Hva kan vi gjøre for å forsøke å løse det problemet? Hva kan vi gjøre for å hjelpe unger som har psykiske problemer? Å få folk ut på sosialkontorene og psykologkontorene i landet vårt som skal forsøke å hjelpe de ungene? Det er da viktig at de folkene vet hva de gjør og at de finnes der. Hvorfor blir folk fattige? Hva kan vi gjøre for å forsøke å forhindre at det blir så mange fattige, og at de forblir fattige? Det er kjempeviktige ting, og det er masse kjempeviktige ting som folk driver med her. Og uansett om folk blir utdannet til å drive med de tingene eller ikke, så er det noen ute der som må jobbe med det. Og for Guds skyld, la oss nå forsøke å sørge for at de som uansett skal jobbe med det, at de skjønner best mulig hva de gjør. Ja, hvis vi skal snakke om nytteverdi... Er det en applaus for det, var det? Ja. Nytteverdien, som er et sånt instrumentelt begrep her, da, men den er jo høy, som du sier, for økonomer og statsviter, og, altså det er jo, og noen til. Altså det er en stor nytteverdi i å komme ut og ikke bare være jurister som ser på lovboka som Bibel, men folk som forstår kontekst og forstår
andre deler av samfunnslivet. Så jeg tror jo, man kan jo se norsk forvaltning har gått fra juristdominert til økonom og statsviter, om ikke dominert, så i alle fall veldig stor grad av disse yrkesgruppene inne. Og det har jo vært en veldig solid utvikling i disse 50 årene. Men så vil jeg si tilbake til det du sa om å være systemkritisk eller se kritisk. Det er jo en helt annen side av det vi utdanner til her. Altså, den ene siden er jo på en måte å kunne en slags profesjon innen et felt. Og det andre er jo å kunne se dette utenfra kritisk. Og der tror jeg den nytten er mye, altså det er mye viktigere, eller det er veldig viktig nå, fordi nå er vi i sånn en type situasjon hvor man tenker at new public management er naturgitt omtrent. Den økonomiske liberalismen, det systemet vi har fått, sånn må det være. Og det man kan på en måte, det er på en måte veldig liten kritikk av markedet som metafor for offentlig sektor, styring og så videre. Og der kommer du herfra, når du har fremdeles filosofisk skolering til en viss grad, du leser noen av klassikerne, du er bort i Karl Marx om du ikke leser så veldig mye. Dette er kjempeverdifullt, for det gir da denne evnen til å se det utenfra og se det litt i et systemperspektiv. Og det tror jeg paradoksalt nok kanskje blir viktigere og viktigere. Tenker vi det var også fra deg? Det. Ja, det er sant. Jeg liker godt den unge Marx. Det er konservativ, verdikonservativ, men ikke noen sånn clean, gæren markedsliberalist. Ja, ikke sant? Ikke sant? Det jeg tenker er... Konservativ marxister, foren dere. Jeg tenker helt slutt, altså, jeg vil bare komme med en appell. Bare stå på, kjør på videre. Altså, litt sånn kritisk og venstrevidd synsing har jeg aldri skadet et samfunn, som dere er inne på. Og hvem er vel vi media til å sitte og kritisere og preike? Altså, hadde man lagt ned det fakultetet her, så hadde gjestene på mitt TV-program, de hadde hatt penere klær, større pupper og litt dårligere ordforråd. Så jeg synes det veldig fint. Og humorsatsingen på TV Norge hadde aldri sluppet til sånn nerdete, sinte menn med høy panne og litt dårlig hårfeste. I beste sendtid da. Ja, kjør på, fortsett å lage firefeltstabeller om makt, dybdeintervjuer med rederfruer, spørreundersøkelser om holdninger til trygg blant pensjonerte kattmisbrukere, og sånn diskursanalyser av de der sms'ene som Trond Giske sender i fylla. Så kjør på 50 år til med statsstøtte, det har vi råd til, såpass romslig må vi være. Kjør på, lykke til, stay trygg da. Takk for oss. Ja.